Da skal vi få inn to personer som er helt sentrale figurer i Tromsø. Det er Kenneth Ruud, som er prorektor for forskning og utvikling ved UiT, og Helge Nitteberg, sjefsredaktør for Nordlys. Jeg kan jo spørre deg, Helge, hvordan ser UiT ut fra redaktørstolen i Nordlys? Det ser veldig bra ut. Det er sannsynligvis, etter alt å dømme, Nord-Norges viktigste institusjon. Aktør, forsyne Nord-Norge med kunnskap og kompetent arbeidskraft. Altså, så det gjelder både på det som går på forskning og på det som går på utdanning av kompetent arbeidskraft. Og har vært helt avgjørende for den utviklingen både i Tromsø og i Nord-Norge de siste 50-60 årene. Mm. Det var jo flotte ord, Kenneth. Du har rett og slett en lokalavis som heier på deg. Er du fornøyd med Nordlys sin dekning av det som foregår på UiT? Altså, vi er veldig glad for at Nordlys er opptatt av universitetet og av den forskningen som gjøres der, og de kandidatene som utdannes, fordi det mener vi også at det er viktig for utviklingen av landsdelen. Så har det vel, hender det tidligvis at vi kanskje føler at avisen ikke helt forstår hva som er universitetenes samfunnsoppdrag, og hva som ligger i for eksempel slike ting som akademisk frihet. Da skal jeg gi et eksempel på det. Fordi at det begynte med en kronikk på forskning.no i september, hvor Astrid Maria Carbrera, som er stipendiat da på UiT, skrev om koronakrisen og reiselivet i Nord-Norge. Hun ville ha en mer ansvarlig utvikling av reiselivet, eller et grønnere reiseliv, og ikke vekst for enhver pris. Da smalt politisk redaktør i Nordlys til. Skjalg Fjellheim, han skrev følgende. I Universitetet i Tromsø har i over 50 år vært et viktig redskap for landsdelens interesser. Nå er kanskje tida kommet for å minne de ansatte på hvorfor UiT ble etablert. Det var for å skape vekst og utvikling i nord. Er det derfor dere er etablert? Det var definitivt en viktig begrunnelse. Men mye av det som et universitet bidrar med er jo også ofte å tenke å bygge opp på lang sikt. Og det er jo det jeg føler den kronikken fra reiselivsstudenten peker på. Altså, hva skal reiselivet være om 10-20 år? Mm. Bør vi tenke gjennom det, slik at vi er forberedt på eventuelle endringer? Og det er jo det forskningen dreier seg om. Altså, prøve å se ulike scenarier, ulike muligheter. Og så konkludere basert på det som er kjent viten. Og så, som også Knut sa innledningsvis, det at av og til så har man ikke alle svar. Altså, noen av oss jobber i eksakte vitenskaper, noen jobber i vitenskap hvor man må gjøre avveininger av mange forhold. Og da kan jo man være enig og uenig i den vektingen av de ulike forholdene. Mm. Er du enig med Skjalg Fjellheim, din egen politiske redaktør? Vi er nok, akkurat som Kenneth Ruud og Anne Husebekk, er ikke enige med alle forskerne sine i ett og alt. Det er nesten umulig. Og sånn er det heller ikke i en redaksjon. Mm. Men retningen i det eksempelet som Skjalg Fjellheim trekker frem er interessant, fordi at jeg tror det er viktig for universitetet, hvis man skal være relevant i fremtiden også, å se seg selv i et tett samspill både med privat næringsliv og andre offentlige virksomheter. Mm. Og så akkurat i dette konkrete tilfellet så er det noe med timingen som gjør at ting blir satt litt ekstra på spissen i en tid der norsk og nordnorsk reiseliv er satt under et voldsomt press på grunn av koronapandemien. Men det er jo nettopp det som Kenneth Ruud sier, at her jobber man på lang sikt, ikke sant? Altså pandemi eller ikke pandemi, forskere forsker i vei, ikke sant? Altså dere er uopptatt av utvikling, altså, eller hvor godt da? Er det dere stikker fingrene ned i jorda, nå er det pandemi, snur dere på noen forskningsressurser? Altså, for det første, når Helge sier at om universitetet skal være relevant i fremtiden, altså det er jo knapt noen samfunnsinstitusjon som har en 800 år lang historie. Det har universitetene, nettopp fordi de er relevant, fordi de klarer å se veldig langt frem i tid. Så jeg mener definitivt at det vil vi være, det er vi. Så er jo universitetets forskere, de kan man kontakte
og peke på viktige problemstillinger og prøve å få de interessert til å se på disse. Men den akademiske befriheten betyr også at vi som institusjonsledelse, vi kan ikke si til en forsker at dette skal du forske på. Det er en styrke ved universitetene. Fordi du peker på pandemien, klarer vi å snu oss rundt? Det har vel forskningsverden virkelig kunnet se, at universitetene har snudd seg rundt. Og en annen viktig element er jo at, si, folkehelseforskning, epidemiologi, det var ikke veldig populære forskningsfelt, det var ikke politisk interessant. Men universitetene hadde denne beredskapen, fordi noen jobbet med det, fordi de syntes det var spennende. Og den kunnskapen kunne vi da trekke veksler på når pandemien traff oss. Så det betyr at dere da bør egentlig bare akseptere at universitetet er litt sånn der oppe på høyborgen, holde på med sitt, ikke plage dem i liksom virkeligheten? Nei, jeg tror jo det samspillet der forskning blir tilgjengeliggjort i massemedia er veldig viktig også for forskningen. At det er debatt rundt den forskningen som bedrives i Universitetet i Tromsø, det kan bare føre til bedre forskning og forskning som og den forskningen man gir seg i kast med kanskje enda større grad tar inn over seg det samfunnet man er en del av og skal forsyne med kunnskap som kan skape grunnlag for politiske beslutninger eller næringsutvikling, for eksempel. Men ikke hvis den debatten da liksom forlanger noe av disse forskerne som ikke er forenlig da med en akademisk frihet da? Jeg tror alle er enige i at forskningen skal være fri, men det betyr ikke det samme som at den skal være frikoblet fra samfunnet for øvrig. Og det tror jeg er viktig både for Kenneth Ruud og universitetet som sådan, og den enkelte forsker å gjøre en kritisk vurdering av den forskningen jeg begår, er den nå relevant i en samfunnskontekst? Stiller forskerne dine seg det spørsmålet? Det tror jeg veldig mange gjør, og jeg tror ikke, altså i forhold til relevans og hvorvidt og den problemstillingen, altså det er vel ingen som stiller spørsmål ved hvorvidt man ønsker reiselivsforskning, fordi det er en såpass viktig næring for Norge. Det jeg opplevde i dette tilfellet var kanskje at man igjen, som det første diskusjonen, at man kanskje ikke helt likte det svaret man fikk, men som kanskje kan skyldes at man så på litt ulike tidsskaler. Men det er jo også forskjell på forskningsinstitusjonene i Norge. Altså noen av mindre institutter og noen kanskje av de nyere universitetene jobber jo mye mer sånn rett i regionen der de befinner seg. Tenker på Universitetet i Stavanger kanskje, Universitetet i Nord. Er mye mer sånn rettet inn mot å utvikle samfunnet enn det UiT er. Det er nok riktig, og det var jo gjort en analyse av nettopp Universitetet i Stavanger, Nord Universitet og Universitetet i Tromsø for noen år tilbake. Og det man så som forskjellet var jo at der Universitetet i Stavanger og Nord Universitet hadde rett seg inn mot eksisterende næringslivet, så for det første ble Universitetet i Tromsø opprettet som et breddeuniversitet med fokus på medisinutdanning. I tillegg så var det ikke noe stort næringsliv her. Så i stedet fikk Universitetet i Tromsø et større fokus på nyskapning, skape ny virksomhet. Så vi har et stort bioteknologimiljø, et stort IKT-miljø, som springer ut av den forskningen som har kommet fra universitetet. Det er jo da i takt med næringsliv og samfunnet rundt. Ja. Men den biten som går på å forstå at verdiskapning er helt avgjørende for utviklingen i denne landsdelen, og til syvende og sist er det som er med på å finansiere den forskningen som begås på Universitetet i Tromsø, det tror jeg er viktig at man har med seg, og at man, det betyr ikke at den skal være styrende for all forskning som begås, men at man tar det med seg i vurderingen av hvilken type forskning man ønsker å få løfte frem. Altså Universitetet i Tromsø er jo da en, som du sier, en stor arbeidsplass. Det er en stor institusjon med masse penger. Veldig viktig. Hvordan driver dere gravejournalistikk eller undersøkende journalistikk på institusjonen? Jeg tror ikke vår journalistikk rettferdiggjør hvor viktig Universitetet i Tromsø er som institusjon. Men vi forsøker jo å følge med på det som skjer. Vi forsøker å bruke forskere og deres fagkunnskap på ulike felt, så de er viktige i den formidlingen vi forsøker å ha ute i samfunnet, hva som foregår i vårt samfunn.
Og synes du det at det du gjør er representativt, Kenneth Ruud? Definitivt. Altså, vi er jo et breddeuniversitet som har forskning og utdanning på et veldig vidt spekter. Jeg vil nesten våge påstående at det er ingen av de andre universitetene i Norge som er like brede som oss, nettopp fordi vi har et stort ansvar for en stor landsdel. Og sørge for at vi har kompetanse og kan utdanne de kandidatene landsdelen trenger. Mm. Så du er fornøyd med dekningen? Ja, gjennomgående, og som sagt, det at de setter oppmerksomhet på forskning viser også i og for seg at viser på mange måter at forskning er relevant og engasjerer. Og også sørger for at samfunnet rundt ser betydningen av universitetet for utviklingen i nord. Da skal jeg si takk til dere foreløpig, fordi begge to kommer jo tilbake litt senere, men først så skal vi da høre fra en forsker som forsker på forskning. De finnes også, nemlig Taran Thune, som er forsker på TIC-senteret på Universitetet i Oslo. Velkommen! Takk skal du ha. Dette møtet handler jo da om ideologisk forskning, eller er den egentlig det? Du har jo da forsket på forskning. Hvor ideologisk er norsk forskning? Nei, det var det da. Jeg synes jo den debatten som er her i dag er jo i for seg litt interessant, og illustrerer jo på en måte liksom to ganske forskjellige ting. Og på den ene siden så blir jo på en måte Knut Rød og kollegaer på sett og vis angrepet for å på en måte være for normative, for tett koblet på politikken, mens i Tromsø så blir man jo mer eller mindre på en måte beskyldt for det motsatte, at man ikke er tett nok koblet på de eksisterende interessene. Og det er jo litt interessant og litt sånn typisk at forskningsmiljøer og universitetene stilles overfor veldig ulike forventninger. Så det betyr jo at på en side så skulle de på en måte gjerne vært mer delaktige inn i debatten, og samtidig så blir man da også ofte kanskje kritisert for nettopp å gå inn i den type debatter. Så det tenker jeg er et veldig interessant liksom, fenomen da, for vi som er interessert i forskning og fagmiljøer og universiteter, vi synes jo disse tingene liksom paradoksale tingene i og for seg er interessant. Men jeg tenker andre at poeng, ja, ikke sant? Og jeg tenker at det også kanskje den forskjellen i respons på forskning handler litt om hvilket fag du kommer fra, eller hvilken fagdisciplin, at noen felt er mer politisk enn andre? Ja, det har jeg tenkt mye på, ikke sant? Altså, hvilke fagområder blir på en måte oftere da, for eksempel beskyldt for å være ideologiske eller normative? Og det er jo ikke sånn at det er ganske mange fagområder som definerer det å jobbe tett på noen særinteresser eller jobbe med spesifikke grupper, som en ting som er et ideale, for eksempel innenfor klinisk medisin og den type ting, så vil jo ikke det oppfattes som spesifikt problematisk. Mens andre fag, da, og som for eksempel sosiologi eller kjønnsspesifikke studier og sånt, blir jo ofte beskyldt for å på en måte være normative i sin natur, uten at de nødvendigvis jobber tett på spesifikke politiske eller andre interesser. For det er på en måte ganske store fagforskjeller, og som ble også poengtert her fra Universitetet i Tromsø, så kan man på en måte jobbe med veldig grunnleggende, for eksempel naturvitenskapelig forskning, som er på en måte veldig grunnleggende forskning i sin natur, men som allikevel kan ha relevans og næringsinteresser. Da. Mm. Det er på en måte vanskelig å skjære ting over en kam da, når det gjelder disse fenomenene. Da. Men også har du jo klimaforskningen, som kanskje ligger mer over i naturvitenskapen, men som virkelig jobber tett på politikken, da. Også hvor klimaforskningen veldig raskt blir brukt i politiske vedtak, og hvor forskere også er drivkrefter i å få til en bedre klimapolitikk. Og, det er det, ikke sant? Mm. Og det er for mange forskere så vil det også til og med være et ideal å være, hva skal du si, mer normativ enn det man kanskje på en måte får lov til. Nettopp klimasaken er jo en ting. Folk som jobber med ulikhet, for eksempel, vil jo kanskje tenke at forskningen skal bidra til noe helt konkret, og det er et ideal, så det er mye variasjon da, som er avhengig av fagenes natur. Men du har jo også gjort en undersøkelse på brukere av forskning i det offentlige, altså de som bestiller da og får forskningen, altså brukeren til et eller annet. Hva var det du fant ut i den? Ja, jeg kan si to ting da. Det ene er at vi tidligere har jo studert veldig mye forskere, hva forskere gjør, og sånn generelt sett denne ideen da om at forskerne sitter på universitetet og på en måte beskytter kunnskapen sin, det mener jo vi for det første er helt feil. De aller fleste forskere er veldig aktivt ute i å prøve å formidle det de kan på ulike måter.
Og det vi har også da gjennomført i et forskningssenter som heter OSIRIS i fjor, en stor undersøkelse da blant på en måte brukere av forskning, hvor dette med deres vurdering av hva skal si, hvor uavhengige norske forskningsmiljøer er, og hva slags relevans den forskningen har for eksempel politikkutvikling. Så det som er kanskje litt sånn unikt i Norge da, at det er en veldig høy grad av tillit egentlig mellom de som på en måte skal bruke forskningen og de som forsker. Man er interessert i å ha kontakt, og det er en veldig, altså over nesten 60% av de informantene som vi spurte da, over 6000 i offentlig sektor, har høy tiltro til at norske forskningsmiljøer er veldig uavhengige. Man har, vil jeg fortsatt si, det landet er en ganske sånn, altså en bred enighet og et tillitsfullt forhold gjennom at den forskningen som produseres faktisk er uavhengig av særinteresser da. Mm. Veldig spennende, fordi at nå skal vi nettopp over på flere tall. Tusen takk for at du stakk innom på skjermen, Tarantune.